særlig så hver som vi nærkast enda noen, så skulle vi være sera væren og omhyggner og varner. Paulus skriver langt, det stender langt gjerningen av apostlene, Paulus sier tar i Efesus, at han visste til at etter borstufersøyna så skulle hervelir vargar komme inn i midtlun, som skulle dreia folk at han har seg sjalvun og spea fylgje, eller gjøre fylgjen fortrent vårt. Og da vi leser om sørste tog, så leser vi om til at det skulle komme falske kristusar, falske profeter og alt det her, og skulle søynes der under enn ta. Og det er sterskar avværingar om sørste tog, menneskene skulle gjørast verre, og vittlarar og tølarar og andre menn skulle gjørast verre. Skulle vittla og være vilter sjálfur. Vittløyande og verande vittløyde sjálfur. Så at vi skulle være sera væren i endatøyne, og teka særlige avværingarna til okkon, avværingarna og være hyggner. Så at vi leser om det her tog broarmarkjanar, og det har vi bruggamsins atterkomme å gjøre, og han dralai, og det sovna og atlar, det var tungt, det var streve, og det sovna og. Men 5 var hyggnar, hadde eike olje, og fikk da så å brenne atterra. Til her, vi skulle være hyggjen til å være voisur, til å være væren, til å takka avværingarna til ettertektar. Det må vi gjøre. Det som jeg vil lukka nevna nå til at her om pengar. Det som Bibelen sier om pengar, det nekv avværande og agner, at vi skulle ikke sette okra hjärsta av det, men vi skulle takka gode for dagligt brei og sånne. Og peninga altskuren råd alls ils. Og tar som hava tråa og søkt etter tog, tar hava gæta seg sjálf var i jøgnum i mongun sorgun, og tar loja skipbrott. Tar missa trunna, tar loja skipbrott. Tog skulle vi vera sera væren fyrir ödlun snatchi om pening. Sagt du, hvis båskapen bløyve sålasnar at tog hjärsta verur størst og brøtt til at søtja pening til det som du stundar og løytar etter og vilt vi tunnen hjärsta. Hvis det her bløyve last og gjennom såkallan godshuset av en såkallan prætkomanne og som færd ut hjärsta innstittla inn at pening, så du vittløyter. Så du simpelt en vittløyter. Du god og mammon motpålar. Du kunne ikke tjene god og mammon. Du kunne ikke elska god og mammon. Du kan ikke elska pening. Og det så rævla kjøtt at du først at elska pening. Det så rævla kjøtt. Og det akkurat som pluss og minus. Det motstrykt. Det kappast om ditt hjärsta. Men så kan man godt klæda og en kristnan hem, kristen klæger og kalla det kristendom og læra det og kalla det Jesus som du tar hever og som du tar omboer. Det ikke Jesus. Det ikke Jesus. Og du må sutja til at Bibelen tåsar om og sånn Korint og en annan gledebåskap og en annan Jesus og en annan anda. Sånn Korint 11:4. En annan gledebåskap, om en annan Jesus, og her til først en annan anda. Og Paulus skriver at Østen til Galatamanna i kapittel 8:8. Om en kvar kjemer til tikkara, og prætikar til en annan gledebåskap enn han som det av tidsi vi, ta veri han forbannaur. Oppa at du sier tikkun, om en kvar kjemer til tikkara. Om det som er medover etla angel, som prætikar til en annan gledebåskap enn tannsnitt som titt av horst og tidsi vi tar veri han forbannaur. Paulus skriver at her, at det stender ut under Bibel. Hatt det allvars år, og isni at her om en annan gledebåskap, om en annan Jesus som ikke Jesus, og en annan anda, det fylgjast et. Det ikke den sanna læran om Bibelen av Jesus, brøyta der han
så det en annan Jesus, så det en annan glädjebåskaper, och så fyller en annan ante vi. Det är själva anten. Hva en anta først du så ta? Nei, så jeg vil bare si at du kan til, jeg vil si at ødlund til, øyne kvann, jeg gjør ikke mann om hun. Jeg rann ikke smykre, eller vinner man viner, eller ikke trakka at her, jeg trekker ikke gjerne atler til her, da det kommer til sannløkken. Kjem det en spurning om det sannløkken liggen, så trekker jeg øyne kvann til her. Nei, ikke spett jo da. Væra tikkun fyrir gynt. Væra væren fyrir havesjuku, sier Jesus. Du at loive tjøne manne hongrer ikke saman, eller ja, bestendur ikke av tøm tingene som han øyer, at det stendur. Væra tikkun fyrir havesjuku. Og ta i så en større pastor av kristendommen glien og så tøldur, helst at det en tøling, at det vurst en tøling, at det en vittløying. Til at Jesus sier, let ikke høyre hånden vita hva vinstre hånden gjør, og det sier han til å gjeva. Og du skal ikke også om det. Ta du bier, eller ta som du gjør det for god i løgnen, og god skal løgna til her åpenlyslige. Og du skal ikke også om det, det skal hava mittel det og god. Og så alt det der rævlige snatch om tudgen. Og før man har studeret det, så var tudgen den tempelskatteren, som ikke var avlagdur ötlun i landen, men bare tøym som høyde grøye, bøndun og sånn ekka. Ikke hver en timpermann og hver en jansmy i landen. Og der gav oss ikke pening, der gav en parst av grøyene, for at det skulle være mæter i tempelen til prestene som tant i tempelen. Det var en slag tempelskatte. Og det øyneste ferien at du sørst tudgen nevnta og i Nødja testamentet. Det ta Jesus tåsar vi fariseerne som høyde vi tempelet gjerra, som høyde leteslug ting til tempelet. Tar lite av sinna djeving, men tar det glant, rattvise og kærløk til gods. Tar det utelete til viktige tingene og bæra gjørs nokre av oss ting her. Og så blæser man tudgent opp i det, faktisk fullkomlig ut ur sunne sammenheng, ikke bare ut ur proporsjon, men hever, hva skal man sige, misplassera det. Det har jo ikke heim i Nødja testamentet. Det som du sagt i Nødja testamentet, det at God elskar gleden djevara. God legger anken av at djeva tudgent i Nødja testamentet. I vrøver ikke. At det var lengst han sier, at det så i 2012-13 lærer loj. Men vil du djeva tudgent og hever du det ut i hjertet, gjør det så. Men let omgang krevja det av der, som om God krevde det av. God krevde ikke av der. Men hatt det vært boa i det, og det har vært litt opp om alt, til hvordan du giver av pengen, til og i måte hvordan du har givet, så nekva gauvild faste fra gode. Så nekva kan du vanta for bønarsvær, hev du givet, hev du lett tudgent, bla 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 bla. Hatt han stidgeligt. Hatt ikke bare han stidgeligt, hatt satanist. Hatt han satanisk fastlære. Som ikke eldre enn en halv trus år. Og som kommer fram av som prosperity pimpen i USA. Som svimmer i pengen, bare snakker om penger, og flikva og privat jetflåføren, og bytja seg borger for 5 millioner $. Og 34 millioner vi 12 kømeren og det var pura garvilt.
Og det som djeva, det får lyfter om det, hvis du djever så blir, og så djeva det fyra få. Det for kjerst, det og i seg sjálven er for kjerst. At djeva fyra få. Du kan lesa lyftet, du kan lesa, ja, djev og det skal være djev, bla bla bla. Og godt stappa, råka, du skal det være djev i feng, og det skal flåde iver. Ja. Men det er lytt opp til gods. Du djevor til hansara. Og hoksar ikke om hva høyre hånden utgjørst, og til middel det er god. Løner han der så attur, leta så være til. Lett det ikke være det helt ståra som alt dreier seg om, bei åren, mitt og i 18 år. God og gjørs med rykan. Så er du en mammons klotte, og en mammons strumpor. Ver du ikke en mammons strumpor? Du er en vittløying. Det er en vittløying. Så mye om det. Amen.